burn my Sunday clothes. I won't be using them anymore. I just abuse them anyway, and that's okay. Hjertelig velkommen til Sirkus Hana på TV. Sirkus Hana en stream som har vært på Facebook i 80 programmer, hvor vi intervjuer folk og har det løye og spiller musikk og snakker om interessante ting. Det fortsetter vi med, og nå vi altså en del av TV Vest, og det vi veldig stolte av, og dette premieren. Første gjest i dag ingen ringere enn rett og slett Jan Ove Ottesen, kjent fra Kaisers og trenger knappast introduksjon, så det gleder vi oss veldig til. Det blir quiz, og det blir masse kjekt, og fremover, vi kommer til å sende hver helg, og hjertelig velkommen til Sirkus Hana. Hjertelig velkommen til den klassiske Sirkus Hana-møblemanget. Hva synes du, Jan Ove? Er det decent møblemang? Veldig bra. Vet du hva som mynte meg nå? Har du sett denne Between Two Ferns? Ja! Det mynte vi litt. Ja. Og her har du en i midten i stedet for... Ja, det helt riktig, og faktisk, jeg sa det akkurat til Kasper i dag, for jeg var og kjøpte disse ferns her på Rusta, nemlig. Ja, sant. Så det skulle vi nå, når du sa det, så følte jeg, nå jeg på det. Ja, og det elsker jeg. Og det anbefaler vi jo. Ja, det anbefaler vi veldig, men Sirkus Hana prøver ikke å være det, altså, for det må jo være ekstremt ubehagelig å være intervjuobjekt i dette greiene. Der det lett, eller ikke så lett, å holde masker for den som, for du skal liksom... Veldig løye, men man har ferns. Ja, men dette et ekte intervju, eller? Dette en prater, en god prater, og jeg veldig, det må jeg si, Jan Ove, at jeg veldig, veldig ydmykt glad for at du vil komme her. Jeg har vært litt sånn, og det er jo, det kan høres ut som en kritikk, men det er ikke det, det er et virkelig stort kompliment. Jeg er veldig ydmyk i forhold til deg, for jeg ser sånn opp til deg, og du har gjort så utrolig mange bra ting. Nå må du slutte. Så jeg blir alltid litt nervøs. Nei, men herre, det må man ikke være. Nei, ikke. Det er veldig kjekt at du spurte, og ja, det var ikke så vanskelig å si ja, som snakket litt om. Ja, men det hvis er hyggelig. Hvis det passer om vi kan, så kommer vi jo. Det er hyggelig, og nå vi jo på TV også, Jan Ove. Sant, og det er litt gøy for meg. Ja, det er jo det, og vi litt stolte over det, altså. Men Jan Ove, altså, jeg har jo selvfølgelig, når vi lager disse intervjuene her, så driver vi jo lang research. Vi har jo en enorm redaksjon. Ja, et kjempeapparat rundt. Men altså, meg og deg kjenner jo hverandre fra, altså, vi har jo gått og skult på hverandre litt i lengre tid, men så jobbet jo vi sammen med Sonny. Og det var jo en veldig kjekke periode, og nå, men vi skal ta det litt fra begynnelsen, for du, altså, nå, jeg tuller ikke når jeg sier det at vi har en veldig stor redaksjon, for vi har ikke det, og jeg liker godt å finne ut ting underveis, og jeg vet jo selvfølgelig masse om deg, men egentlig sånn helt, hvor det startet, altså du skulle jo bli fotballspiller, skulle du ikke det? Jo, jeg vokste opp på Bryne og spilte fotball sånn som alle gjorde, og min far og familie og alle, ifra du var sånn 5-6 år, helt på det der mini-puttelaget. Og så gikk jeg alle gradene på Bryne helt opp til A-laget, og da var jeg jo 18 år og til slutt og har gått alle gradene, og var ganske talentfull også. Jeg var med på alle så her einarlagene, så det heter, og så var jeg med på kretslagene, eller laget, Rogaland, og og så kom jeg på landslaget i de der aldersbestemte. Ja, og det, vet du hva, jeg kjenner jo det at det er litt irriterende også, for at du er en sånn type som blir god i nesten alt det du gjør, tror jeg da. Men altså, det er den oppfattelsen jeg har i hvert fall av det. Ja, det. jeg får si noe, jeg gjør jo stort sett bare det som jeg liker å gjøre, og som jeg da, når du liker å gjøre ting, så kan du bli god. Ja. Og det er jo det vi forteller våre barn også, liksom at du må finne på noe, gjøre på og studere det som du liker holde på med, sånn at gammelt kinesisk ordtak det, da slipper du å jobbe en eneste dag etterpå. Så litt sånn, og da kan man jo bli ekstra god. Ja. Så jeg likte kjempegodt å spille fotball, jeg likte alt det som det, det er veldig mye læring i det der 15 år med oppvekst med fotball og trene, øve, repetere, terpe, så liker jeg lagspill, jeg liker at det er en gjeng. Ja. Og at vi gjør hverandre gode og sånn, at du har ulike typer. Det er mye læring i det, det setter seg mål, delmål, og så når du de, så får du litt motivasjon av det. Jeg hører, du kan alle de tingene som jeg tror de fleste rockemusikere ikke kan, så jeg tror, for du har jo en enorme drive på det greiene, og du har på en måte en slags
jeg skal ikke kalle det en forretningsmodell, men du har en på en måte, du lager deg planer og delmål og sånne ting som i hvert fall, jeg er nok alt for dårlig til de greiene der. Men det synes jo på karrieren din også, at du får jo til ting, og det må jo være jævlig kjekt. Altså, ja, selvfølgelig. Kjekt, men det er jo ikke hardt arbeid. Jeg blir fortalt at jeg har en litt sjelden kombinasjon av de to. At jeg både er en sånn drømmer og visionær som våger å se noe større mål der fremme, som jeg har veldig lyst til nå. Og det er mange som har den ene, det at de drømmer om det, men så har jeg den andre også, at jeg kan godt jobbe knallhardt ifra i dag med alle de detaljene som trengs, helt til jeg når det. Ja. Og hvis du har de to, da kan du jo drømme stort, og så kan du jobbe hardt, og så kan du nå det. Ja. Så, men jeg har ikke... For jeg tror nok jeg er kanskje i andre enden av skalaen der, dessverre. Altså, men jeg har blitt mye bedre når jeg har blitt voksen, og har på en måte tatt på de voksne brillene mine. Men jeg tror jeg har liksom vært... Jeg har alltid vært talentfull på en måte, men så har jeg gjerne slått meg fort til ro med jeg fikser det sånn halvveis. Jeg har aldri vært liksom dønderende. Før nå, kanskje, så kan jeg kjenne hvor så gøy det er å jobbe med det. Men du har vært en slags altså, solomann-artist, eller har du hatt en sånn band og en gjeng du var med tid når du var ung og liksom ville satse på? Eller ville du satse på deg? Nei, jeg har egentlig ikke vilt satse på noen av det. Sånn, jeg har aldri tenkt sånn, egentlig, men jeg begynte jo i sånn band med brødrene mine, og var liksom bare med på gøy og sånn. For du var musiker først? Jeg var musiker først, og så har du blitt skuespiller mer? Ja, så nå skal han bli programleder også. Ja, jeg liker å spørre. Det skulle være en samtale, ja, ikke bare intervju. Det er helt topp, det er helt topp. Men jeg har nok aldri tenkt sånn før, gjerne nå i noen bit gammel mann, holdt jeg på å si, eller en moden mann i beste tilfelle. Men å bli flinkere på en måte, strukturere meg og se gleden av det greiene der, for jeg tror jeg har vært i en helt sånn bananas greier, egentlig. Så jeg beundrer deg veldig for det, Jan Ove. Det er det jeg prøver å si. Man må av og til være flink og takke for det. Men jeg har tenkt, er det sånn som jobber enormt mye også? Jeg tror jeg jobber ganske mye, men som sagt, jeg jobber bare med ting som jeg liker å gjøre, og sier ikke ja til ting som jeg ikke har lyst til å gjøre. Derfor så har jeg smikkfullt av ting som jeg jo liker. Så jeg har et slags luksusproblem med det at jeg har veldig mye ting jeg holder på med, så det er helt fullt, og det er så busy som jeg vil. Jeg har også en sånn stort sett så er det ganske sånn fleksi timeplan for meg også, som jeg liker. Uh-huh. Men den er enten, altså jeg kan velge om den bare skal defineres som helt full hele tiden, dag og natt, eller om jeg kan lage mine friminutt, liksom. Yeah. Så det er pluss og minus med det. For det meste så er det pluss for meg, at jeg kan velge hvor mye jeg skal jobbe med hvilket prosjekt, og hvor tid da. Så jeg er flink også til å, jeg er også litt sånn livsnyter, så liker å ha det gøy på veien. Ja. Sånn at, det er viktig det, og så har du jo unger og, jeg synes det står opp grytid og begynner bare å jobbe knallhardt, for det høres litt sånn tungt og trist og kjipt ut, men jeg står opp og jeg setter i gang med mine ting, og de er gøy ting. Det kan bare bli litt mye av det av og til, og når det blir for mye av det gode også, så er det sant at du kan bli utslitt og utbrent av det også. Selv om det bare var kjekke ting. Men jeg kan bli overarbeid, ja, jeg skjønner. Jeg er forsiktig med å ikke liksom ta på deg for mye. Ja. Men har du kontor som du går til, liksom, eller jobber du hjemme? Jeg har jobbet hjemme i mange år, egentlig. Jeg har aldri hatt et kontor, nei, som jeg går til. For det har jeg alltid tenkt, liksom, sånn, det er noe med liksom komme seg ut på jobb, liksom. Men det er, altså, det er jo mange som har hjemmekontor. Men det som jeg har likt er å ha min base hjemme. Jeg jobber også sammen med min fru, rent sånn offisielt, har gjort i snart 10 år. Så det er jo kjempelenge. Så hun er egentlig en slags, offisielt er hun daglig leder i vår lille bedrift, som holder i alle tingene som jeg er involvert i. Og i hvert prosjekt som jeg er involvert i, og hvis det skulle være 10 forskjellige konstellasjoner med folk og prosjekt innen forskjellige sjanger, så er det hun som holder i alle de. Yeah. Så hun blir en sånn prosjektleder for ganske mye etter hvert. Det høres jo ganske smart ut også, på en måte, når det i hvert fall spiser så mye inn på privatliv også, så det sikkert høres det ut som en god modell at dere kan klare å liksom... Ja, og så, sånn som du nevnte, vi jobbet jo for eksempel sammen, sant, på teateret, når... Jeg har jo vært med involvert i en 5-6 teaterstykke musikaler gjennom de siste 10-15 årene der, og du har jo vært i gangen og på scenen på flere av de. Ja. Og det er sånn som jeg gleder meg til, da er det mitt sånn andre kontor ut forbi heimen. Ja. For det er sånn jeg har, hvis jeg har, for å ta et rundtall, 10 forskjellige prosjekter gående, som noen er i begynnelsen, noen er i midtfasen, noen er i slutsfasen,
så må jeg gå ut til de, for de prosjektene er ikke alle hjemme hos meg. De er gjerne et er nede på teater, et annet er nede hos SSO, et annet er nede på Tea Time på Øst, på Tau Scene, et annet er sant i utlandet, et annet er i Oslo. Så da er det mine ture å møte på de som blir mitt liksom, bortekontor. Og det gjør det jo litt mer interessant. For det er ikke så... For det er jo høres trist ut hvis jeg jobber hjemme, og da er jeg bare hjemme. Jeg er jo ikke det. Jeg er jo også litt på turné, og da har jeg vært mye i turné, faktisk. Men du er jo en teatermann. Du liker godt teater. Ja. Eller sånn som jeg leser deg i hvert fall, så er du en som liker veldig visuelle ting. Som, du har jo en stor fot i det med... Ja. Jeg kan jo ingenting. Teater. Jeg har jo ikke utdanning i det. Og jeg er jo ikke skuespiller, og jeg skriver heller ikke stykke. Men jeg skriver altså da, musikk. Låter som er veldig visuelle låter. Ja. Så bare å høre musikken før teksten kommer, så er allerede sangen visuell, teatralsk, dramatisk. Han har en scenografi dramatisk. På en måte. Ja. Så man kan se for seg ting før jeg begynner å synge. Også når jeg da begynner å synge, enten det var med Kaiser eller egne ting, eller, så begynner å sette du litt mer da, fokus og retning på hva er det du synger om. Mm. Og det er jo ofte våre karakterer, som er ofte fiktive, men det kan også være sant. Men ja, inspirert av mest, jeg har mest sitt film og serie i mitt liv. Jeg har lest veldig lite bøker, og jeg har vært veldig lite på teater til å ha jobbet med teater og være såpass... ja, men det er deilig å ha noe som vi gjør. Men jeg liker den veldig. Ja, men det, og det syns på en måte med, i karrieren den også. Mm. Men vi skal høre en låt, Jan Ove. Du skal spille en låt med, på gitar. Ja. Hva låt er det vi skal høre? Da tenkte jeg... For mitt hovedinstrument er piano, og der jeg kan spille liksom 95% av sangene som jeg har lagt på piano. Og så noen veldig få kan jeg ta på gitar, som liksom jeg har overført til der. Og enda færre er liksom de som jeg synes er veldig fine på gitar. Så jeg skal ta den ene som jeg synes er den fineste jeg har på elgitar. Og det er den som heter Scenario. Den skal vi høre på nå. Over gatene ifra tid til arm og gamle blanke far. Jeg trodde aldri vi skulle vokse opp og vi så på oss nå, for her står vi jo. Og vi har like mange år bakom oss som det står i hjernen som er fremfor oss. Oh nei. Om jeg forfryst en dag i vårt liv og satt den på repeat, skulle det vært i dag. Skulle fryst oss og satt oss på repeat en dag i dag. Og jeg for kvelden er fortsatt ung. Du og meg har alltid vært her, og det har jo vært en stund. Perfekt i mitt scenario. Du sa jeg hadde stil, og hei, det har jeg jo. Om kveld etter kveld bare skulle gli forbi. Årene går, vi ser tilbake på vår ungdomstid. Perfekt i mitt scenario. Du sa det på nasjonal radio. Du passer perfekt i mitt scenario. Oh. Men du, jeg glemmer aldri det første kysset. Med lette danser djevelen i krysset. Og vi som en gang var de siste, tenker vi skal en gang bli de første. Og vi delte alt vi hadde med våre venner, søstre og brød. Minnes som det var før. Og vi gikk alltid og sang med. To var alltid midt i en dans. Med to, og vi gikk på reit. Med to,
vi skulle være Bonnie and Clyde. Vi to, men vi vokste opp. Og du var full, og meg spyttet blod. Vi skjulte penger, hadde du vært i dag. Skulle vi fryste oss og satt oss på repeat en dag i dag. Og ja, for kvelden er fortsatt ung. Du og meg har alltid vært her. Har det jo vært en stund. Perfekt i mitt scenario. Du sa jeg hadde stil, og hei, det har jeg jo. Om kveld etter kveld bare skulle gli forbi. Årene går, vi ser tilbake på vår ungdomstid. Perfekt i mitt scenario. Du sa det på nasjonal radio. Du passer perfekt i mitt scenario. Vakker lyrikk vil jeg påstå at det er da, egentlig. Og du snakker om at det der med fryse av barndomsbilder og sånt, men det må jo si at det, de fleste tekstene dine har god kvalitet, synes jeg, og det er ikke så ofte at jeg tenker på det, at det er du god, altså. Ja, men takk for det. Det har jeg veldig respekt. Det har jeg veldig respekt for, det faget. For det er to ganske forskjellige fag å lage musikk. Jeg føler jeg er full av musikk. Jeg kan øse på. Jeg har masse sanger på gang, alltid, hele veien til alle mine prosjekt. Det er ikke et problem. Det er virkelig sånn utømmelig. Bank i bordet, ja. til nå. Ja. Helt han var på sirkusen. Ja, så stoppte det opp. Jernteppe og skrivesperre. Men tekst er verre å ha like mye sånn overflod på. Men hva skriver du først? Skriver du melodier først? Eller? Jeg skriver melodier og sangen, og egentlig kan lage full hele sangen og arrangement og melodi, og gjerne rytmikk og alt ferdig uten et ord. Så må jeg lage teksten etterpå. Det er veldig, veldig unntaksvis at jeg skriver teksten først. Ja, ok. Ja. Jeg har alltid gjort helt om det. Har du det? Ja, jeg har alltid. Men jeg har skjønt, jeg har jo jobbet litt med Jan Eggum, og jeg var helt overbevist også om at han nok skrev teksten først, og så lagde en melodi til teksten på en måte, etter han så hva som kom ut av teksten. Men han nok jobbet. Men det er jo ikke noe rett og galt her. Det bare blir hva slags, det er nesten teknikk man har, og hva som... Ja, det tror jeg også. Men mer om, altså siden jeg har veldig respekt for det der å skrive tekst, det er vanskelig, spesielt, jeg synes spesielt hvis du skal skrive noe som er sant og basert på noe du har erfart, eller også prøve å lage det litt sånn universelt uten å bli klissitt og sånn, det er ganske, det er litt vanskelig, jeg synes det er vanskelig, ja, det er ikke lett. Og jeg liker veldig godt også at du dikte opp et helt univers, ikke sant, det var jo dere jo veldig mye med Kaiser, så ja, og der kan du være litt mer. Det har du lov å være litt mer sånn våglig og drøy, for at det er på en måte ikke meg. Ja. Du kan skrive deg inn i sånne karakterer, sånn som man gjør i teater og film, at du dikter opp universet. Det har jeg jo kanskje gjort mest. Ja. Så det er gøy bare. Ja. Det er min måte å drømme seg vekk. Og det er jo kjent, altså både Ivar Taube og Cornelis Vresvik gjorde jo også. Det satt inn andre personer og skrev gjerne mange ting om liksom Rønnerdal og Fredrik Åker og disse her. Og så er det mye personlig i det, selv om det liksom fremstår fiktivt. Så kan du lyge deg inn i en karakter, liksom. Ja. Det er deilig, det. Ja. Det er ganske fritt. Ha en liten slags avatar på en måte. Nettopp, Men blir det noe reunion med Kaisers? Det er sikkert mange som lurer på. Ja. Nei, men vi har ikke noe sånn konkret om det. Annet enn det som vi har sagt det samme hele veien i snart 10 år, eller hvor lenge det er, 2013, vi stoppet det. At det var på sin plass, det synes vi alle da, og at vi hadde mye annet vi ville finne på i livet, og nå har livet gått for alle 6 personene i det bandet, og vi har jo blitt spredt for alle vinner. Folk bor nå i, altså, i både Danmark, Geir har sin familie der med 3 unge har det blitt, og i Bergen, Oslo og Stavanger er jo noen av oss, sånn at vi er ganske spredt og har våre liv, våre nye liv, nye familier, større familier, nye jobber, nye prosjekter. Sånn det er ganske summen av hva alle holder på med er jo også ganske mye andre interessante ting, så det er ikke så lett å rive, nå er det motsatt utfordring at det er ikke så lett å bare rive alle ut av den settingen de er i nå. Nei. Meg inklusiv, liksom, for oss å spille med et sånt stort band som Kaiser igjen er jo litt sånn svært, sånn at det er litt alt oppspisende.
Det var i hvert fall det sist, og jeg ser for meg at hvis vi skulle gjort det igjen, som jo har vært helt åpen for hele veien, ja. Det er ingen som har sagt at vi skal aldri gjøre det. Nei, nei. Og vi håper at det gjør vi en vakker dag, men vi har ikke akkurat noen dato for å si sånn. Nei, og det skjønner jeg også. Og nå er det pandemi, så det sånn... Vi får se... Alt har sin tid på en måte, og når det er riktig, så er det riktig på en måte. Og jeg mener, dere må jo fyre av en skikkelig rakett hvis dere skal gjøre det da. Det er jo, men det ble jo ikke å spille på piren, liksom. Nei, men kanskje det også er litt gøy. Ja, det hadde vært litt gøy. Så liksom, det var det bare så stort band at det er litt sånn hvordan skal du ta i det igjen? ja, jeg ser det. Så det er litt sånn, ja, vi må vente til tiden moden. Ja, tiden er... Må ikke vekke bjørnen når han sover. Nei, det er sant det også. Men du har jo noen prosjekter videre, og nå krysser vi jo veldig fingrene for The Muter, som vant Hedda-pris og beste forestilling, og det var jo en... eventyrfortelling, altså. 2019, da var jeg også nominert. Var det det? Stemmer det? Ja. Nei, men det var jo helt fantastisk, og vi får jo håpe at det lettner på trykket med denne jævla pandemien. Ja, det er det med at det er ingen som vet. Vi må bare hele tiden ha blitt gode på det der med at vi får bare se det an. Ja. Det er liksom... Ja, og det har vi lært oss. Det har vi lært oss. Og det liker jeg med mennesker som raser da, at Gud så adjustable med oss. Ja, altså. Veldig sånn. Det tar liksom noen dager, så ja, nå er det sånn. Ja, nå er det sånn. Ja, og det er litt deilig, synes jeg, altså. Det har vært noen bra ting med dette her også. Det er vi enige om. Men vi gleder oss vel til det kan bli litt, lignende litt på, mer på normalt da. Ja, ikke minst. Både restaurant- og utelivsbransjen, jeg har lyst til å gå ut og kose meg med venner og spise mat og drikker vin. Det må jo komme en øyeblikk. Ja. Og så har jeg lyst til å spille skikkelig konserter for fulle hus. Jeg var også heldig, jeg fikk jo gjøre det i høst i fjor, Reina. Ja. Akkurat når det var liksom helt åpent. Ja. Så det var jo bare flaks at akkurat i det vinduet hadde jeg fått utsatt mine store konserter fra året før. Ja. Så spilte jeg jo faktisk i DNB Arena for 5000 mann. Ja. Akkurat når det var lov, så gikk det 3 uker, så er alt stengt. Ja. Så du har fått liksom, ja, for det er jo ikke med det der. Jeg fikk lukta litt på det, så. Og så var det sånn. Ja, sorry. Men om du, skulle du egentlig bli lærer? Ja, altså, jeg har jo den utdanningen. Ja, for du har gått, for det er litt morsomt nemlig, for i fjor sommer så jobbet, eller i sommer så var nå, så spilte jeg på Bømlo i en musikal som hette Kristine fra Duvemåla, og fikk masse nye fantastiske venner. Og da, nå nettopp fikk jeg en melding fra, jeg heter Maria Louise Fister. Ja. Som gikk på skole med deg. Det var noe kjent, ja. Ja, og dere hadde bodd sammen, tror jeg, også. Men hun sa også at Jan Ove visste da også at han skulle bli popstjerne, sa hun da. Men stemmer altså, det? Ja, vi lagte... Jeg prøvde når jeg visste ikke hva jeg skulle bli når jeg skulle studere, men jeg var kommet der at jeg hadde på en måte gitt opp fotballen. Det var ikke, jeg fant ut, det er ikke det jeg vil. Jeg vil, og så gikk det et år og to, så vridde det seg mot musikk, som jeg jo hadde hele veien, men det var bare ikke i mitt hoved at det gikk an å liksom satse på det. Det var ikke i mitt hoved før jeg var par 20 år. Og da skulle jeg prøve å finne noe å studere som hadde, jeg var ikke så flink instrumentalist, og heller ikke vokalist, sånn kjempeflink, sånn at du imponerer og kommer inn på konservatoriet. Kunne ikke note heller, så jeg har ikke sjanse å komme inn på noe konservatorie, så da søkte jeg veldig et alternativ hvor opptakskravet skulle være om det var god å lage låter. Ja. For det synes jeg kunne liksom bidra med. Ja. Men jeg fant ingen. Dette var før den der Paul McCartney-skolen, for eksempel i Liverpool. Ja, Lipa. Ja, den var ikke da. Nei. Hadde den vært da, dette var jo også rett før internett og alt det der, så liksom... Det gikk noen år, så kom det noen alternativ, så hadde det vært spot on for meg, men det fanns ikke. Så det nærmeste var musikklærer da. Gå på lærer med musikk som hovedfag i Bergen, så det gjorde jeg. Ja. Det tok tre år med det. Men spilte du i band i Bergen også, eller? Samtidig, ifra første veker, så satte vi sammen band, og det var det som ble Kaiser da. Så de 3 årene jeg studerte der, endte jeg opp med at jeg var ferdig utdannet lærer, og ferdig på en måte utdannet band parallelt. Ja. Mitt eget band, egen musikk med de kompisene jeg hadde fått. Og der sto vi og hadde et band klar, og vi hadde en utdanning ferdig. Og nå kan du begynne å jobbe, og da fikk jeg med alle. Nå er vi vant med å være studenter og leve på ingenting. Skal vi ta 1 år nå og bare satse på bandet, og så ikke begynne å bli lærer og tjene penger, og så da kommer du aldri til å gå tilbake igjen. 1 år med det, og så hvis ikke det går, så får vi bli lærer etterpå. Så var alle 6 i bandet med på det da. Og så gjorde vi det året, og da breker vi faktisk, og siden da
så har jeg jo bare jo drevet med musikk og ikke blitt lærer. Ja. Og takk og lov for det. Ja. Men, ikke noe vondt mot lærerne, men da hadde vi nok ikke så det her, kanskje. Men. Nei, det jeg er så utrolig heldig som klarte å følge min følelse av min intuisjon på et par viktige valg. Ja. Ikke satse på fotball, for eksempel, på Bryne, heller slutte tvert, og satse på noe annet som jeg ikke visste hva var. Og så til slutt, da, når du kunne velge å bli ganske bankers, safe lærer og få lønn, så valgte jeg å satse litt mer på beina. Og det var lurt, det gikk bra. Og det har ført til alle de andre tingene. Ja, men du har jo pine det. Altså, det må jo være utrolig gøy at du får ti tingene. Jeg er stum av beundring, Jan Ove. Ja, men så stas. Du, så utrolig kjekt. Og vi er bare halvveis i livet, håper jeg. Ja, vi skal jo holde på til med 90 med dette her greiene. Ja, altså, du ser jo på Stones. De holder jo på. De holder på. Det er jo helt fantastisk. Han ene drog nå. Han ene drog, Charlie Watts. Ja, men de andre. De andre holder på, altså. Det er jo, altså, gamle Jack. De nærmer seg 80. Ja, det er jo 79 og 80. Ja, det er jo 80, liksom. Og så springer han rundt på stadion. Ja, ja. Altså, det er helt utrolig. Ja, helt utrolig. Der har tidene forandret seg. Altså, det er ikke bare vi som blir gamle selv, men det er annerledes. Altså, sånn er det bare, altså. Men Jan Ove, 1000 millioner takk. Dette her var, vi kunne så de partiene og drøst. Du kunne lagt en sånn serie, en sånn special som var i 2 timer. Ja. Det er så enkelt å sitte og drøse. Ja, deg, men det er utrolig kjekt å ha deg som gjest. Jeg håper du kommer tilbake igjen. Absolutt, det må vi få til en gang. Så må du ha lykke til med alt annet når du nå krysser over til liksom, ja, cross over to television. Ja, tusen takk skal du ha, Jan Ove. Vi snakkes. Da er det på tide med quiz. Og Sirkus Hana har fått lagt egne munnbind med målrettet og fremtidstenkende. Vaskbare trilags med Sirkus Hana-logoen på. Det er premien. Den kommer i posten. Og dagens quiz er rett og slett, hva heter det engelske språklige albumet til Jan Ove Ottesen? Svaret kan dere sende til sirkushana@gmail.com. Den adressen kommer på skjermen nå. Og da må dere oppgi navn og adresse, så kommer det i posten.